Elisabeth, Torbjørn og Nancy er blant de frivillige som går ned på studiogulvet. Hvis det er noen som nå har lyst til å gå og sette seg, så har dere sjansen til å gjøre det nå. Etter hvert så mister dere den sjansen. Da vil jeg at dere skal lukke øynene. Det er nå vi avdekker hvem som vil, hvem som tør og hvem Torgrim klarer å hypnotisere. For å unngå at dere der hjemme skal bli hypnotisert, så legger dere vekk mikrofonen. Det første Torgrim gjør er å forsøke å sette hver enkelt inn i en søvnlignende tilstand. Det gjør han ved å få deltakerne til å fokusere på hans monotone stemmebruk. Det er ikke gitt at deltakerne kan la seg hypnotisere. Er de i tvil, vil Torgrim sannsynligvis ikke nå frem. Elisabeth kunne fortelle oss at hun var skeptisk til hypnose. Ved å være blant de frivillige på studiogulvet tar hun faktisk det første steget inn i transe på egen hånd. Torgrim tar over kontrollen. Elisabeth. Elisabeth, hvor du kommer fra? Sykkylven. Tror du på hypnose? Nei.